Med Bobby Strømspetten spiller nettopp spilt kamp mot Nordhordland. Hva synes du om kampen, Bobby? Litt variert. Nordhordland er flink til å spille ball. Så de utfordrer oss litt på banespillet når vi presser de høyt. Men i andre gang så klarer vi å sitte presset enda bedre. Vi fikk litt instrukser på hvor vi skulle ligge annerledes og hvordan vi skulle presse annerledes. Så ja, andre gang da ble det egentlig bedre da. Og så klarer vi å drepe kampen med halvveis egentlig. Ja. Du fikk jo også en scoring i dag. Kan du fortelle litt om den? Det er liksom et resultat av det høye presset da. Så ja, nei, jeg er fornøyd med det. Det skyter vi en spiller, men den går i mål, så det er det som teller. Og fornøyd med alle de andre målene. Vi spiller rundt på sidene, og vi skaper trøbbel for de ofte da. Så fornøyd med laget i dag. Det er cirka, det er noen måneder til seriestart enda, men har du begynt å sette noen egne mål for sesongen? Flere målpoeng, det er egentlig det. Og flere, kanskje være litt mer tålmodig med ball og ikke alltid se etter den vanskelige passningen. Flere målpoeng, det er vel egentlig det største målet. Ja. Det var Egon da, så takk skal du ha for å lykke til videre. Jo, takk for det.